Oi! Yep! Oh, yes! Yeah! Halibut! Kjekt med litt bøy i stangen. Fisker vi ute i Frøysjøen. Og vi har hengen opp med heil makrell. Og jakta lysing. Yeah! Ja, litt urolig. Oi! Ja, rulla han og styra, ja, ja, ja. Hornelen. Ja, bra. Bra fisk. Oi, oi, oi. Han er jo helt sur. Ja, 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 ja. Ja! Gratulerer. Ha ha ha!